Goedemorgen. Hát az, Tamád. Oh, du kjører den her, Steff. Ok, jeg vet. Da. Paul! Nå da må du feil deg. Grønn ball. Paul! Paul! Det feil! Ja, jeg skal finne meg. Ja, okay. Ja, å, du ble noe feil! Må du ikke trykke på noe? Nei. Da har du Sure.
Ok, veldig gul. Gå ut det! Kom mot Ja. Kom maar. Kom igen! Där har man en. Hej! Ska bilden mot jävlar! Kom igen! Kapten! Jag tar dig!
Ja, hoe mensen dan? Ja, dat is wel.